Hei alle sammen, og velkommen til en ny videoblogg. I dag så tenker jeg å ta meg en tur ut og fly litt drone, fordi jeg må teste den før onsdag. Men det er jo fint vær ute i dag, og det skal begynne å regne snart, så jeg tenkte at hvorfor ikke dra ut noe med en gang. Så jeg skal ta kjøre litt rundt i området her med min Ninebot for å se hvor jeg skal lette fra, fordi det er jo første gang jeg flyr denne Phantom 4. Jeg er vant til å fly mye større drone, men spennende blir det. Så la oss begynne å gå ut da. Det er veldig mange folk ute i parkene, så vi får heller dra hjem i hagen vår og fly litt drone. Ja, da har vi kommet tilbake til bakgården vår, og så klart, når jeg har lyst til å fly en drone, så er det alltid noen som skal stoppe det, og nå er det jo en som driver og klipper et eller annet ugress eller noe sånt, så jeg får bare vente til han blir ferdig. Og så får vi se om været holder seg da, fordi jeg har hørt at det skal begynne å regne klokken 3, men det er litt til den tida, fordi klokken er jo, hva skal jeg se, 1. Så får jeg bare sitte her og får dufte. Da tenkte jeg å starte. Stoppe aldri og klippe hekkene, eller hva det heter. Så nå sitter jeg i bakgården der jeg bor, og som du ser så har vi Phantom 4 der. Og dette er jo første turen til den dronen her, så det blir spennende å se hvordan den oppfører seg. Og nå fikk jeg den opp på Facebook. Men, skal vi se, det var bare en melding. Skal vi se hva han skriver. Det er Magnus Storm. Men så det blir bare en sånn letting, og så blir det kanskje litt filming fra dronen, og så vil jeg putte det inn i dette klippet. Bye.
blir det å dra hjem og lade litt batterier. Jeg tok jo med Ninebotten, fordi jeg kjørte litt rundt i parken for å egentlig se om jeg kunne fly der, men det var veldig mange folk som sola seg. Så Ninebotten ligger jo der, og så følger det med en sånn eske da, til denne dronen her da. Så blir det hjem, og så blir det å spille litt og redigere et video. Og hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da setter jeg stor pris på det. Så snakkes vi til det neste video. Ha det bra!